Du skjønner bestemor at jeg pleier det her om morgenen hjemme også. I dag. Hallo. Jeg ser meg ut i gul. Jeg har bare en ser meg ut i gul. Og... Jeg har en blå burst da. Ja da. Jeg pleier det her hjemme også. Det er en glitch. Jeg ser hvor den er. Nok en venn. Han har ikke finish det. Åh, jeg tok ut en hel skåd alene. Det var gøy. Når vi knocker noen kan jeg finish. Hallo, nå hører dere. Nå hører vi deg, ja. Jeg har 75 til alle, 75 shield til alle som vil ha. By the way. Dere, jeg har 75 shield til den som har lyst på det. Jeg kommer. Sjokt. Hvem var det som sa det? Stand1ng. Hei. Sjokt. Sjokt. Hei. Yes, jeg tok han. Kan jeg finish neste gang? Ja, han var ikke, han var ikke død med en gang. Nei, han ble finish. Han hadde ikke noen teammates, så han ble død med en gang. Det er det jeg prøver å si. Nei, jeg trenger ikke. 50 big shield til alle som vil ha. Har noen shotgun? Jeg har ingen shotter. Jeg har en pump. Ok. Ja, men du trenger ikke å gi bort pumpen hvis du bare er, vet du. Det er ikke vits. Jeg må ha skuttet. Hjemme pleier jeg. Husk, Stanley, rett på morgenen på lørdag og søndag. Ja? Sånn her. Ja, bestemoren min ser han ikke gjør det. Oi, der er noen som har bygget en eller annen greie. Hør på om de har launchpad der, hva han har gjort. Det er noen i... Tomato. Det er ikke så mye mer. Kan jeg ta dem med sniper? Hvis du vil ha det, ja. Ja, hvis du klarer det, så kan du jo det. Nå har problemer. Jeg må ha et sniper elimination. Ok. Eller en sniper elimination. Å, der, jeg ser han. Han er inne i huset. Å, ja. Hvordan hus? Det er murstenhuset her, han er rett her. Jeg vil finish. Ja. Jeg knocker han, jeg vil finish. Kan noen øse? Ja, kill me. Jeg ville finish. Jeg prøvde, jeg hadde ikke shot det, så jeg bare gikk for med den der. Oi, please. Boah. Hvorfor finisha du? Fordi du bare snipa den sånn helt. Ja, jeg snipa den. Hvorfor no-scopa du? Kan jeg få shot den? Kan jeg få shot den? Sniper elimination, det var grunn. Kan jeg få shot den? Kan jeg få shot den? Jeg har jo ingen. Jeg fikk... Nå fikk jeg ikke. Men jeg fikk ikke. Hvor mange shotguns har du egentlig? Ja, kan jeg få en? Please, jeg har ingen. Jeg... Der vil jeg finne. Men jeg har mine shield.
Ja, men da må du være litt raskere på bilen. Ja, men liksom, jeg måtte så snakke han. Hei, takk. Fordi vi måtte reste hvis det hadde kommet flere, og han ble jo bare noppet av hvis de litt sammen hadde kommet. Hvor er teammates han måtte? Ja, men akkurat i gang. Ja, men du bommet jo, var det ikke i hvert fall? Nei. Ja, jeg traff. Ja, jeg traff han 88 min, så vi... Jeg traff han med sniper. Her er det Winter Spike, okay. Winter Spike, epletid er rett der borte. Siden du har under 100. For det er på noen tid å finish. Med sniper. Jeg trenger denne munisjonen. Og i tillegg så var det du som hadde... Det var så det nok av meg. Ja. Dere ikke krangler om det, bare neste gang så bare finner han med en sniper. Bare ikke no. Bare ikke no scope, for det tar så lang tid. Om jeg er noe her, da er det sånn. Ja, give a fuck. Jeg bryr meg langt. Men Alex... Det er så dumt at jeg nøfa sjokken. Det er så skittig. Hei! Tenk jo bare mors. Oi, nei, sier du det? Oi, hei, jeg ble snappet. Ja, jeg tror jeg har han her, han som er nu. Han er evig nu. Skadet han 2x21. Han har ingen shield. Han ene duden som hoppet inn har ingen shield. Nokka en. Nokka to. Nova King. Nokka han, ja. Han finisher. Hva er det, mamma? Hallo, det er en dude her inne. Hvem er som placer C4s? Han er oppe her. Åh, jeg ser han. Kan jeg snipe han? Jeg dreper han. Skadet av begge to. Tok ut begge to. Det er det jeg liker å kalle takk hele. Åh, yes! Please ikke ta jetpacken. Hei, jeg begynner å få en del kills. Hvis jeg vinner det her, så har jeg god sjans. Her har jeg... Nei, det er ingen del som er under 100 nå, ok. Sånn, da tar campfire. Og det er lama på 307. Gå og loot den, dere. Jeg har masse materiale. Jeg trenger ingenting. Annet enn big shield. Og da kommer folk med lånt her der borte. Vent. Jeg kan ikke enda. Eller det kommer ikke, de bare leker. Åh, jeg har sniper dem. Hvor er de, sa du? 350. Åh, jeg er langt der borte, ja. Det er ikke noen sniperskudd, det er bare ett. De kommer til meg! Headshotet han. Nei, wait, sjokk, du er helt der borte! Nei, what? Skal jeg sikkert gjøre det noen dag? Dere kommer jo ikke! Nei, vi kan ikke. Jeg gjorde et sniperskudd her om dagen. Der, Anna, vi hadde sniperfight. Og så skjøyte jeg. Kom til meg!
Kom og rest meg, prøv å rest meg. Jeg skal bare drepe han her. Oi, det ikke her. Rest meg mens de fighter, rest meg mens de fighter. Han ikke her. Vent deg litt. Rest, bøy deg ned. Jeg drar og dreper de andre. Har noen medkit? Hold hele tiden, ikke feint. Knocka en. Tok ut begge. Jeg er! Og det er enda flere folk. Åh, dette er hele Famasen, altså. Jeg elsker Famasen. Ja, jeg vet han der var den jeg prøvde å drepe i sted. Faen. Jeg dreper han. Gutta, kan vi få litt mer? Og det er en på... Jeg hittet han enda på døden. Hittet han, men jeg drepte ikke. De er flere. Åh, jeg ser han. Jeg daget han hvis jeg kjører det. Hittet han, men ikke drept, men drepte ikke. Jeg rusher inn. Jeg kommer til deg. Oh my god. Jeg hittet han. Knocka han igjen, ja. Jeg killa han. Dere, det er Biggie her. Det er Biggie her. Jeg ser som om jeg kan finne som er. Biggie her, jeg kommer. Tok ut alle sammen. Han møtte deg også. Ja, jeg har 0, du har 14. Jeg har 14 elimination, ja! Oi. Dette er high kill, ass. Ja, da, jeg skal det. Jeg skal resette den. Kan jeg ta loot, eller? Han hadde noen noe shield. Hvor er big shieldet, sa du? Her. Bare, du kan få det her av meg. Jeg må ha big shield, ass. Hvor er big shield? Det er mini, der. Det er mini på siden der. Der. Ah, der. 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 Ja. Grønn. Ja, det er best. Nei, men dere. Dere, kan jeg få noen ressurser, siden liksom drepte alle sammen? Kom her og få bitch. Vent da. Skal bare få blida i resten. Og jeg drar Omega, ja. Du kan få masse metal, jeg har masse metal. Jeg trenger bare alt mulig, helst bodd. Og så må vi bare stikke. Takk. Hvis jeg får resten av killsa nå, så blir jeg jævlig... Åh, nades, ja, her. Her er rockets til det som er nade launcher. Hvor mange rockets var det? 10. Har du... Ja. Jeg håper jeg møter flere folk så jeg kan få flere eliminations. Jeg har lyst på Tykill game. Ikke helt lik... Åja, det er jo samme kommentaren som mistet. Nei, det er det kommentaren som mistet. Men jeg tror jeg har sniper da, for det er eliminations. Men hvor mye wood er dere siden dere tok lamaen? Nei, jeg tok ikke lamaen. Du kan få wood av meg, det ligger masse her. Hvor? Jeg kan få litt mer av meg. Og der ligger wood. Takk. Hvor mye er det? Skal vi se. Åh, perfekt. Det føltes godt å spise det der wooden der. Ja, du kan få litt mer. Hjertelig. Herregud. Åh, dette begynner å bli Tykill game. Jeg skal prøve å slå rekorden min. Rekorden min er 22. Jeg skal prøve å slå det også. Jeg har spilt veldig ræva nå. Nei, du har ikke spilt noe helt av ræva. Så hva er det du kødde med? Det er bare dumt å si, for du bare ødelegger hele selvtilliten din, da spiller du som et svin. Faen, det er fort her. Hvor? Åh, jeg dreper dem. Haha. Jeg er heftig, Lips. Jeg skal ikke undervære dem. Jeg har hybron på han. Yes, jeg knocka han. Åh! Deilig, du kan spille. Vet du, du kan få... Yes, knocka han også. Deilig. Og jeg ser en tredje. Yes. Nei, ikke finish. Please, ikke finish.
Ikke, ikke drepp! Kom inn! Kom inn! Hvor er han? Hvor er han? Tre, tre, tre. Han er nede. Han er her, han er her. Ja, ja, vent, la meg drepe han. Yes! Se eliminations min, jeg er 17. Faen, jeg er gås. Du kan, ikke slå kill-rekorden din. Du kan ikke slå. Å, jeg drev han. Yes, 18. Ja, vent da. Dere, dere. Dere, ikke for å skryte, men jeg er jævlig god. Du kommer aldri til å få ferdig det. Hysj, hysj, dekk, dekk. Tre stykker her oppe, tre stykker her oppe. Du kommer aldri til å få greit. Sjekk om noen har launchpad. Du kommer ikke til å få over 21 kills. Nei, men hysj, du trenger ikke å være så negativ. Skal klare det her, skjønner du? Ja, men liksom, det er garantert. Jo, han kan det. Hvis du ser på meg, det er live. Nok av en? Rush! Ja! Jeg hittet en, Ja, ja, han ene launchpadet bak oss her. Dette kan være mulig, gutta. Ja, ja, vent da. Jeg skadet han, men jeg drepte ikke helt. Ja, skadet han. Denne hopper ned. Hvor er han, sa du? Yes. Å, han var lukka. Ja, jeg har døren. Jeg har døra. Nei, det er flere der, da. Faen, jeg må lukke inn, sorry, ass. Jeg må lukke. Hvor er han? Nei! Ja, ja, 19. Jeg føler at det er jævlig bra, ja. Dans, dans, dans. Alle sammen, dans. Jeg var så nærme 20! Hvorfor tok du den siste eliminationen? Jeg skulle fått 20! Åh!